pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til podcasten Pedagogisk intelligens. Hvordan bruker vi kunstig intelligens i undervisning og skole? Jeg heter Magnus Nord. Og jeg heter Eva Bratland. Begge jobber vi på Høgskolen I Østfold, og denne episoden den har vi dedikert til hva kan tjenester som ChatGPT ha å si for de som har dysleksi, altså de som har lese- og skrivevansker. Og da må vi jo si det, Magnus, at du I motsetning til veldig mange andre jeg har møtt, veldig åpen om din dysleksi, at du har lese- og skrivevansker. Så hva de viktigste verktøyene for deg I hverdagen? Ja, det, Eva, det avhenger jo når I oppveksten du egentlig spør meg om dette, fordi at opp gjennom tida så har på en måte digital teknologi hjulpet meg veldig mye som dyslektiker. Fra å være en skoletaper, en som virkelig ikke likte skolen på barneskolen og ungdomsskolen, så kom det et bitte lite lys I tunnelen for meg på videregående. For I 1988, tror jeg det var, da fikk jeg tilgang til min første datamaskin, eller PC. Og det var ikke så revolusjonerende I seg selv, men det var det at jeg fikk Word Perfect. Det var nemlig den første tekstbehandleren, og det den kunne gjøre, den kunne fortelle meg hvilke ord på skjermen som var stavet feil, basert på at Word Perfect sammenlignet med en database med riktig skrevne ord. Og da highlightet den for meg hva jeg hadde skrevet feil. Og det var ganske revolusjonerende da, I forhold til at da kunne jeg rette opp teksten min selv og få mindre skrivefeil. Og så var det jo en annen ting, jeg hadde en helt forferdelig håndskrift, og når jeg fikk lov til å skrive på datamaskin, så det ganske ålreit ut. Bare det å få printet ut den teksten ga meg et litt bedre selvbilde. Så må jeg innrømme at jeg har ikke hele husken opp igjennom hele oppveksten, men den neste milepælen for meg, den kommer rundt 2014. Da holdt jeg på å skrive masteroppgave. Og da husker jeg at det var veldig, veldig mye pensum å lese, og jeg fant da talesyntesene. Altså de første talesyntesene som kunne være på en måte en sekretær og lese opp teksten for meg. Spesielt husker jeg det gått tilbake til engelsk, og så var det en skikkelig hurra-dag når vi begynte å få de første talesyntesene som kunne lese opp dette her på norsk. Så det var på det tidspunktet det viktigste digitale hjelpemidlet for meg som dyslektiker. Så det et nytt merketid, rundt 2019. Da får vi de første teknologiene for stemmestyrt skriving. Da det sånn at da har jeg denne sekretæren, den har utviklet seg at ikke bare leser for meg, den dikterer også ned det jeg sier. Så når jeg skal produsere en tekst, så kan jeg snakke inn I en mikrofon, og datamaskinen skriver ned teksten for meg. Og med talesyntese og stemmestyrt skriving, som liksom innebakt I standardtjenestene, så mente jeg at nå var jeg ganske så godt rustet til å fungere som alle andre I samfunnet. Men jaggu, så kommer det like etter julaften for min del da, I 2022, overgangen til 2023, så kommer den kanskje beste julepresangen så langt. Og det kunstig intelligens. Jeg skal jo ikke si noe annet, som førstelektor på Høgskolen I Østfold, så det ganske flaut å levere fra seg tekster til studenter og kollegaer som jeg har skrevet. For de inneholder så utrolig mange skrivefeil. Nå har jeg gode kollegaer som på en måte norsklærerne mine. Jeg har et par kollegaer, og så har jeg ikke minst deg, Eva, som veldig, veldig snille og hjelper meg å rette opp skrivefeil og rette opp språket før jeg deler ut for eksempel tekst som pensum I en av ukene våre. Ja, og jeg har jo sett noen eksempler på hvordan de kan se ut etter hvert. Og noen ganger lurt litt på hva du egentlig har ment. Men hva tenker du nå med
at du skal bruke et kunstig intelligens til for å endre tekstene dine, eller gå gjennom tekstene dine, får jeg si, fordi at det er jo ditt tankegods og dine ideer og din fagkunnskap du formidler. Det er jo på en måte bare selve liksom det trykte som får noen mangler når du dikterer selv. Ja, det to ting her som jeg tenker viktige. Det ene for meg, den terskelen har blitt lavere og lavere, så føler jeg en viss skam hver gang jeg leverer fra meg en tekst til dere andre for bearbeidelse. Og så det jo sånn at de aller, aller, aller fleste dyslektikere der ute, da, de har ikke en god kollega som Eva, som kan rette opp teksten for dem. Og nå I det siste, så har jeg, når jeg har produsert en tekst, så har jeg gått inn I ChatGPT, og de gjør ikke like god jobb som deg, Eva, men det søren ikke langt unna heller. Altså, ChatGPT gjør den teksten slik at jeg tror de aller, aller fleste elever, studenter, personer I samfunnet der ute, faktisk kan få tekster som kanskje mottakeren ikke oppdager skrevet av en dyslektiker, og hvorav da man føler seg at man fungerer I samfunnet som alle andre. Du føler ikke at du jukser? Nei, det gjør jeg absolutt ikke. Altså, jeg har en forståelse for at I norsk, at elever I Norge trenger å lære å lese og skrive, men jeg føler liksom at jeg har et arvehandicap opp gjennom hele skoletiden min, med at jeg ikke fungerer. Jeg får ikke ut mitt fulle potensiale I de andre fagene. For handicappet mitt blir med meg I samfunnsfag og heimkunnskap og så videre. Handicappet vedvarende, og jeg har et vedvarende dårlig selvbilde, for jeg ikke klarer å få ut potensialet mitt. Ja. Noe av det jeg husker aller best fra barneskolen, som noe av det mer lykkelige minnet jeg har, det I 5. klasse når jeg brakk høyrearmen. For da fikk jeg lov til, I stedet for å skrive stilen, så fikk jeg lov til å snakke inn stilen på en kassett. Altså jeg fikk lov til å bruke teksttypen lyd. Og da følte jeg meg plutselig at jeg var like flink som alle andre. Og jeg føler at denne teknologien, den kan være superviktig for selvbildet til dyslektikeren ovenfor de samarbeider med og mennesker I samfunnet sammen med. Ja, og det tror jeg jo et viktig poeng da, at man kan få lov til å vise og demonstrere sin kunnskap og kompetanse, og ikke bli bedømt på, som du sier, et handicap man har. Som handler egentlig om noe helt annet enn den fagkompetansen man har. Ja, for jeg føler sitter ofte den følelsen at jeg har ikke fått uttrykt meg av det jeg ønsket å uttrykke. Jeg har mer kunnskap om disse tingene, men det enten fordi jeg skriver for sakte. Tidligere har jeg måttet bruke ganske lang tid på å få tekstbehandlere. Når jeg har fått en time ekstra på eksamen, for eksempel, så jeg har brukt nesten all den tiden til å rette opp skrivefeil. Jeg har jo ikke fått noe mer tid til å lage tekst, så for meg så ble det et kjempeløft. Når jeg kunne begynne å produsere tekst med stemmen. Jeg har jo faktisk testet ut dette her og funnet ut at jeg snakker 7 ganger raskere enn det jeg skriver. Og da får jeg produsert 7 ganger så mye kanskje. Og I tillegg så har vi jo funnet ut at det mindre skrivefeil I den teksten jeg snakker inn med stemmestyrt skriving enn det jeg skriver selv på tastatur. Ja. Det jeg tenkte vi skulle gjøre nå, det at vi skal titte litt på de promptene, altså de kommandoene jeg gir til ChatGPT for å gjøre teksten bedre. Og for å få en viss kvalitet over dette her, Eva, så har du vært med på å sett hvordan jeg jobber, fordi at jeg jo såpass dårlig fungerende at jeg klarer ikke å vurdere om dette en god eller dårlig tekst. Så det vi har gjort sammen i forkant av denne podcasten at jeg har skrevet en tekst som jeg skriver til daglig. Ikke noe juks på forhånd. Det var en tekst på en 6-7 linjer, og den var det en 17-18-19 skrivefeil I. Og vi har matet denne teksten inn sammen I ChatGPT. Og den første prompten jeg har pleid å bruke tidligere, det kan du rette opp skrivefeil og grammatikk I denne teksten? Og så limer vi inn teksten.
Og vi må vel si, du som sensoren her, Eva, at den rettet opp skrivefeilene? Ja, de aller fleste. Men jeg ser jo også det at det noen ting den bommer litt på. Det kan jo være at den enten at den ikke kjenner ordet. Nå jo denne... Her burde kanskje vært en sånn dyslektikerhåndordbok i bakkant også. Fordi at noen ganger så skriver du jo ord som for så vidt riktig skrevet, men det et annet ord enn det du egentlig hadde tenkt du skulle bruke. Men alt i alt så tar den unna en god del av skrive- og grammatikkfeilene, så en vesentlig forbedring, det må vi si. Så det den prompten jeg mest glad i å bruke mest nå mer. Og det rett og slett, jeg skriver, kan du gjøre denne teksten bedre? Og da definerer jeg ikke hva bedre men så skriver jeg spørsmålstegn, og så limer jeg inn teksten jeg akkurat har produsert tekstlig i Word eller hva som helst. Og hva ble det da, du som sensor? Jo, da var den for så vidt nok så grei. Det som skjedde når du ga den kommandoen, det var det at den byttet ut noen av de ordene du hadde skrevet med noen synonymer. Kanskje han ble bitte litt grann vanskeligere egentlig, selv om den ble bedre. Altså at jeg tror at den ble litt mer akademisk faktisk, men ikke så akademisk som når du brukte lag denne teksten mer akademisk. Ja, det skrev vi også inn som en prompt her, så jeg skriver inn skriv teksten mer akademisk, og så synes vi vel begge to at det ble en mer formell tekst som var mer å stole på. Ja, den jo en veldig sånn typisk sånn fagtekst mer, og det har jo noe med formen å gjøre og sånn. Men det som jeg synes var interessant, det var jo kanskje når du skulle forenkle teksten. Ja, for vi skrev også inn forenkle tekst, og der hadde vi en hypotese på forhånd på at den kanskje ble alt for enkel. Ja. Men det ble den vel ikke. Den ble mer med klarspråk, ble den ikke det? Ja, jeg synes at det førte til at teksten ble litt mer aktiv i formen. Det blir litt kortere setninger ofte. Den bruker ikke så mye fremmedord. Og som sagt, mye mer aktiv i formen. Og det litt snodige her, akkurat i den testen vi hadde, det var det at når vi da prøvde å skrive forenkle teksten, og vi etterpå prøvde å skrive den teksten som en 10-åring, så var de faktisk ikke så langt fra hverandre. Så faren at det fort kan bli banalt, hvertfall hvis du har store tekststykker som du ønsker å forenkle, så kan det være det at det noen sånne hovedpoenger som kanskje glipper litt underveis da. Så prøvde vi på å skrive den som en tale, altså at jeg ville komme ut med budskapet mitt til et publikum. Ja, og det synes jeg fungerte overraskende bra. Og jeg må jo si det at veldig mange ganger så har jo jeg vært på forelesninger, og jeg har sett forelesere stå og lese høyt opp fra en PowerPoint, altså de leser det som står på tavla. Og en ting jo på en måte den trykte teksten, og kanskje litt sånn den akademiske teksten som vi lagde i dette tilfellet her, men når vi lagde den om til på en måte en muntlig presentasjon, en tale. Jeg skrev den også, bad den også lage det som en appell. Og da ble den veldig levende og veldig tydelig, sånn at kanskje tipset litt sånn at hvis du har en akademisk tekst du skal foredra om, så kanskje prøve å skrive den som en appell, eller som en tale, for å få litt mer liv i framføringen. Det kan jeg godt se for meg. Det han ikke så veldig god på, det når vi ber dem å skrive en akademisk tekst og bruke referanser i teksten. Så hvis vi ikke definerer referanser, så blir det ofte veldig banale referanser på den nåværende utgaven av ChatGPT-3. Ja, og dette her, og det jo litt også sånn at, for det jo ikke en motor for å håndtere kilder, som på, det har vi også andre verktøy for, men da må du definere hvilke kilder det gjelder, men jeg ser jo også det at når jeg har bedt om at den skal oppgi kilder i teksten, så hender det at den finner på kilder som ikke eksisterer. Ja, rett og slett finner de opp.
Det ser jo bra ut, men etterretteligheten av det kan vi jo stille store spørsmålstegn ved. Min hypotese og min spådom at dette kommer ikke til å vedvare veldig, veldig lenge. Så når vi får nye versjoner av ChatGPT nå, sannsynligvis før sommeren, så vil dette være veldig mye bedre enn det vi har i dag. Det jeg tenkte vi skulle nevne også til slutt, det jo at per dags dato så kan ikke egentlig du som lærer slippe elevene dine ut på ChatGPT, fordi at man må opprette en bruker, og da legger man igjen data i USA, og det har vi ikke lov til å gjøre i forhold til GDPR eller regelverket. Men vi har et håp nå om at ganske så snart, i mars 2023, så vil dette her bli innebakt i nettleseren Edge fra Microsoft, og ikke minst i søketjenesten Bing. Og det først da vi på en måte kan slippe elevene ut og bruke ChatGPT aktivt. Jeg har hørt noen rykter om at det kommer en tjeneste som heter Learn Accelerator, som du vil finne innebakt i de aller, aller fleste Microsoft-verktøy fram mot sommeren, da du faktisk kan sparre med ChatGPT. Men når dette blir lovlig, så anbefaler jeg på det varmeste der ute til alle som har lese- og skrivevansker, bruk ChatGPT og lignende tjenester for det det verdt, for dette et fantastisk verktøy for å få oss til å kunne fungere som alle andre i samfunnet når vi skal uttrykke oss tekstlig. Da lar vi det være siste appell i dag, Magnus. Og så kommer vi tilbake igjen med nye episoder, og da vet jeg at vi blant annet også skal snakke om dette her med vurdering.